Halla. Skal sjekke litt streaming. Ja. Nå tar vi opp kameraet som står på bildet. Den prosesserer bildet internt i 1080 frames. Nei, ikke frames, men jeg bare lar bildet tale for seg selv. Ja. Oi, det er nesten så du hører fuglene og litt støy. Veldig, nå skal jeg sjekke nå. Nå er det samme bildet, bare at kameraet internt er i 4K. Så får vi se hvordan dette fungerer da. Test. Test, test. Ja. Hallo.